det svinger i solen og på heiahotell. Velkommen til Våler i soler og heiahotell, som har røtter helt tilbake til tidlig på 1900-tallet som rekreasjonssted for jernbaneansatte. I 1930-årene ble det et ordinært hotell fram til tyskernes okkupasjon under 2. verdenskrig. Men i dag er Heia et moderne overnatting- og serveringssted. Hotellet har catering fra eget kjøkken til små og store arrangementer. Heia Hotel innbyr til sommerfest med artister nettopp fra Soler. Nei, altså, de siste årene har jeg vært litt liksom stille og rolig, og da fant vi kanskje ut at det var litt mettet av musikk i en periode, og syntes det var greit å ta litt pause, og lade batterier, rett og slett, og det syntes jeg bare var fint. Og da var det jo litt dårlig å sette i gang at nå, som vi i denne Toradegruppa vår, i 5 om dagen, vi spiller... Kan jeg si stort sett tradisjonelt, utradisjonelt. Vi liker å være litt mer utradisjonelle, og det er det som er kanskje vår stil da, i å legge oss på litt mer dette her med det som folk kanskje ikke innebærer med ren torader tradisjon. Men vi synes det er helt greit, så det er det vi liksom liker å legge trykket på da. På tida som rant.
Det är gott att vara ungkar, det är gott att vara fri. Och det har jag varit sedan klockan i. Nå ska jag jammen leva livet, för då kan jag endelig disponera tida, den är min. Det är gott att vara ungkar, det är gott att vara kar. Ja, nå ska jag ture noen dar. Jag tar en tur till Elverum och finner mig en bar. Och kanske en öl med skum jag tar. Lasse, 50 år på vägen. Du har 50-årsjubileum i år. Det stämmer. Hvordan startet det hele for deg? Det var vel Glåmdalsmuseet i Elverum. En søndagskveld hvor Olivars og Kjell Karlsens orkester spilte. Jeg hoppet over hjernen og opp på scenen og var tevd ut. Men jeg rakk å synge en sang. Men det var der jeg begynte. Og så gikk det slag i slag på samme sted. Jeg var, kom tilbake helg etter og hoppet over hjernen igjen. Og da var det to musikere fra Løten og Hamar. Eller sangen da. Bjørn Evensen og Jonny Jakobsen. Og den andre gangen jeg hoppet over hjernen og... Så var det oppdaget. Da startet vi Kjell Steinars. Jeg tar en tur til Elverum og finner meg en bar. Kanskje en øl med skum jeg tar. Og kanskje en øl med skum jeg tar. Lady og landstrykeren, hvem er det? Det er Irene Li Hjelseth. Og Rune Hjelseth. Dere har holdt på en del år dere nå. Jeg har holdt på i 15 år. Jeg var jo landstrykeren, en som ute på scenen, og hadde et mål at når jeg traff ladyen, så, eller fant en dame til å være med og synge, så skulle det bli lady og landstrykeren. Da ble det i år 2000, så vi har holdt på i 15 år. Da skal jeg gjennom minnes deg og varmen fra en sommerfilm. Sol og ferie, en sommerfløtt. Jeg blir varm, kanskje litt berørt. I et hav av tid, så det helt ok. Må ta et par dager kun med deg. Sol og ferie, en sommerfløtt. Jaha! Jeg blir varm, kanskje litt berørt. I et hav av tid, så det helt ok. Må ta et par dager kun med deg. Ja, jeg tar et par dager kun med
kanskje ny CD? Ja, det er det nå. 29. mai så kom vi ut med ny plate. Og veldig fornøyd med platen. Og så fikk dere tidligere Spelemannsprisen for beste danseband. Det stemmer. I 2013 da vant vi Spelemannsprisen for dansebanen. Og det var stort også. Både en stor glede og en overraskelse. Hvordan er det å spille på hjemmebane da? Det er bestandelig hyggelig, rett og slett. Jeg synes det er bra at de steller i stand, og at TV Øst kommer og gjør opptak av lokale artister. Og spesielt Hanne Mette da, som har plateslepp og hele tatt, får litt blest om det. Synes jeg er bra. Synes det er kjempefint, rett og slett. Men du er jo en artist, viseartist, eller skal vi si, kan du kalle det bluesartist, eller? Ja, du, jeg gjør bluesen og rock'n'rollen min sammen med bandet mitt, Sears Crossing, og så har jeg med meg stesønnen min på gitar når vi gjør trubadur-jobber, rett og slett. All the songs in my breast die so boring without you, without you. Are you going away with no word of farewell? Will there be another trace left behind? I could have loved you better, didn't mean to be unkind. You know that was the last thing on my mind. Well, you know that was the last thing on my mind. Well, you know that was the last thing on my mind. Jag kan inte trolla bort ett hav av tårar, aldrig sudda ut allt ont han gjort mot dig. Men med hjälp av tidens hand kan jag ro båten in mot land. Vill du ha mig är jag
din omvistande. Vill du ha en vän som vill dig väl, ska du stanna. Med hjärtat, kropp och själ, så stanna. En helt vanlig enkel man som gör så gott han kan för att du ska få det bra om du stannar. Allan Johansen, du är ju ganska ny för seerne våre, stort sett. Ja, jeg er nok det. Jeg har drevet på med dansbandmusikk i ganske mange år. Jeg har spilt i et band som heter Yannex, som holdt til på fra gutter fra Toten-området, kan man si. Og diverse duoer, trioer, mer eller mindre opp gjennom 20 år. Nå er du ute stort sett som en ensom ulv på dansefester. Ja, nå er det stort sett som ensom ulv. Duo ved noen anledninger, hvis det er litt større arrangement og sånn. Kun på hobbybasis, bare for å holde i gang litt. Men til mitt siste andetag så ska jag finnas här för dig om du stannar. Vill du ha en vän som vill dig väl, ska du stanna. Med hjärta, kropp och själ, så stanna. En hel val enkel man som gör så gott han kan för att du ska få det bra om du stannar. En helt vanlig enkel man som gör så gott han kan för att du ska få det bra om du stannar. Om du stannar. Om du stannar. Thank you.